How you doing? Jeg har salt, jeg. Og selvfølgelig nå, da. Jeg dør. Kommer der. Nah. Ja, det Kim. Ok, bye. Jeg fikk bildet av hva, da. What? Hengen! Wow! Ser du, han henger i skapet! Ja, jeg ser det. Kom. Jeg kommer. Oh my lord. Se på det. Igjen! Robo-vacuumen. What the hell? To ganger! Nei! Nå er det ikke langt opp inn. Hvordan kan jeg bli ranet to ganger? Han bare gikk inn igjen og bare sånn, her er det mer å hente. Ja. Jeg var helt satt. Hva er det da med? Jeg vet ikke, jeg er Kim Dunker eller... Hvor er den da? Oi, se. Det ser sånn ut. Det ser sånn ut. Med pil og bue! Hvorfor lager den ikke så mye lyd? Du har sikkert satt på et eller annet. Hør da. Han er inne i troppa. Å, shit, så meg. Nei, så meg ikke. Hvor er han da? Han er inne i huset. Nei, hoppas meg. Nei, for dere. Jeg ser han med døde på meg. Ja, hvis ikke det er en av flere som åpner seg. Jeg dør nå. Å nei, han ser deg. Han ser meg ikke. Ja, små deg. Han ser meg ikke. Bare kommer litt. Hvor er den? Kommer den luka opp nå? Ja, sikkert. Han vet hvor luka er, sikkert. Luka er åpen. Nå, oh, shit! Gå for deg! Faen! Han visste han hadde sett luka, vet du. Ikke du torturer meg! Du kommer til å være så redd, jeg vet ikke. Dette her er mer skummelt. Det er litt feil vei. Å shit. Det går bra. Det går bra. Nei, kom an. Da går vi. This way. Wow! Kom hit og se. Jeg kommer. What the hell? Hvor faen går du fra? Du drepte hesten min! Jeg har ingen revive. Hadde ikke jeg hest her, eller? Men ikke skjøt meg! Det er sikkert Kim testet. Jeg vet ikke om han blir sur engang, jeg tror du bare får sånn det... Hva faen skjer med denne hesten? Og du blir vel vantet for det, tror jeg. What the... Vi snakker om sånn, vet du. Åh. Jeg må jo vel selge det, da. Start local delivery. What? Hva skjer, faen meg? Ok. Hva er det her, da? What? Hvordan rentet du den? Jeg vet
De bare henger der og chiller, og så bare henger... Ja. Det var kontrollert, Kim. Ja. Åh! Oh! Kim? What? Kim? Jeanette. What? Hva skjedde? Kim ropte på hesten sin, og han kom løpende små. What the hell? Hvor er det? Hva? Hvem er det? Hvorfor er du ikke nødt liten? Hallo, Lone. Hvorfor er du ikke nødt liten? Fordi hun ble tatt. Jeg tror ikke at jeg ikke skulle ikke, Jeanette, men faen, jeg må... Bare sitte her er perfekt. Hvorfor er man i bitteliten? Ok, hør da, hør da, hør da. Nå får man jo ta takt, så blir hun bitteliten doktor, ikke sant? Men, da må vi ned i kjelleren, og så... Hallo, se her. Jeg vil ikke gå i noen dukker der hvis jeg blir tatt. Det er bare... Ok. Det er jo et måte å få et monomat, altså. Tråkket jeg på deg. Pust og pust. Det var et løp mot meg! Løp på et løp! Oh my god! Det var sånn bedre. Jeg måtte øyene mine. Åh, sorry! Nei, jeg fikk låst opp bedrommet her, det er en dokke her dine. Nå kan du passe på meg litt, vent litt. Ja, da la meg tørke tårer. Jeg jo. Åh, fy flott. What? Hva høst? Firehjulstrekk. Eneste sted han kunne skli på. Faen, jeg bugger som faen. Hvis den sklir bortover mens det hakker. Ok. Det er så fint ut. Du skal. Nei, hesten er levende nå. Så, en hest lever. Det. To hester. Nei, det har reiser seg, ok. Jeg bare sitter på det. Stakker hestene. Hva, jeg sitter inne her, hva faen? Ja, jeg bare sitter. Du er på død, så nå vil du sitte inne der. Gå ut. Hva er det trygg inne her nå? Ja, det passer. Har du alltid sett at du var trygg med meg? Jeg føler meg ikke trygg. Jo da. Se her, hesten overlever alt. Jeg lover. Jeg lover. Jeg sitter gjennom taket, for faen! Jeg spratt ut igjen, men jeg hang gjennom taket. How did you survive? Hva med det? Hvor er du, Jeanette? Hva ser du deg? What? Hva var det? Jeg sa jeg så meg. Rene fant noen blomster. Ok, what? Jeg kan ikke slå deg. Hvordan slår jeg? Rønning. Slå ut som bare... Irene, jeg bare ser Irene løpe uten hesten. Uff! Ja, faen da! Jeg prøver faktisk å redde Jeanette nå. Hvor ble jeg? Jeg svømmer nedover vannet! Er det bra? Det er meg! Den lille hoten. Jeg holder på, jeg løper etter meg! Oh!
Og så fant du meg så kjapt da? Jeg håpet bare, jeg tok en sjanse. Det var bare full cannonball da. Jeg var på toppen her og skulle bare hoppe på treet med angrepet mitt. Nei! Hva? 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 Hvor er hun? Hvor er hun sånn her? Unnskyld, det var ikke meningen å begynne. Hva skjedde nå da? Hallo? Du... Nei, ikke gå på der da! What? Ja, dytte kofferten! Jeg ser den ikke. Det er det sterkeste jeg kommer til verden. Han dytter kofferten der på hjørnet. Hvorfor kan ikke jeg få se den når du ser den? Oi, så. Kan noen hjelpe meg? Er det død? Hæ? Ja. What? Hva døde du? Jeg var en trap der da. Gikk du i fella? Se på. Gikk du i fella meg? Den er så stor! Døde tre. Jeg så det ikke. Hallo, jeg må se dette her. Jeg kommer. Få se. Nei, oi, fortsette. Jeg fikk så fjellet. Han lå under. Hvordan kan du dette, Kim? Jeg så det ikke. Hvordan kan du ikke se det svære monster? Hva er det på? Kim! Jeg skal, hvis jeg redde deg først, Kim. Ja. Og da vet ikke om jeg fellet meg. Jeg tror fella har vært nyttig for deg og tatt deg. Det er fordi dere ikke hørte meg, ok? Hva for faen? Hva for klær var det jeg fikk nå? Hva? Jeg må Ja, jeg skal gå sånn. Det der tunnelen var verdt, ikke? Det er en jævla sekt. Jeg har aldri sett deg før. Ah, jeg er heks igjen, tror jeg. Jeg er sjukken. Ja, jeg er heks. Jeg er sjukken. Yes, Jeanette. Hvor er du? Jeg leder meg. Hvor er du? Jeg ser deg. Ser deg i sprekken? Hvordan kan du se noe? Ser deg i sprekken i kassa. Åh, nei, det gjorde jeg i stav. Hva? Ikke skrem meg, da! Hei, kake! Hvor ble du, da? Faen! Oi! Var det en sofa? Ja, det var en sofa. Jeg har lyst til å kødde med det så mye, mens Jeanette bare stod og sett på det tullet rett ved siden. Blei nå, da.